Canons kompakte allsidige lasermultifunksjonsprodukt iSensus MF4690 PL med Zen-funksjon leverer profesjonell ytelse og optimal produktivitet. Praktisk automatisk tosidig enhet sparer tid, reduserer papirkostnader og leverer profesjonelle dokumenter. Innebygd nettverksgrensesnitt med PCL5E og PCL6-støtte sikrer enkel integrering i små arbeidsgrupper i eksisterende nettverksmiljøer. Med Canons Zen-funksjon skannes papirdokumenter direkte til e-post, fax eller nettverksmapper, og til og med til USB-minnepenner i flere ulike formater. Med on-demand fikseringsteknologi har MF4690 PL så å si ingen oppvarmingstid, som sparer både tid og energi. Høy utskriftshastighet, 20 sider eller kopier per minutt ved 1200x600 dpi utskriftsoppløsning. For å redusere behovet for vedlikehold og sikre kontinuerlig høy utskriftskvalitet, har Canons alltid et kassett, både toner, trommel og renseenhet.